og velkommen til webinar om aktørgodkjenning. Fra Ellup så er vi meg, Kim, Truls, Julie og Alf. Vi kommer til å ha ca. 15-20 minutter med presentasjon, og så har vi satt av ca. 30 minutter til spørsmål etterpå. Alle må huske å dempe mikrofonen under presentasjonen. Og så gjør vi opptak av webinaret, og så publiserer det i etterkant på ellup.no. Ja, dette webinaret kommer til å fokusere på gjennomføring av aktørgodkjenningen. Og agendaen, det er litt om viktig informasjon på ellup.no. Og hvor dere finner den. Litt om testdataen som skal brukes i aktørgodkjenning. En gjennomgang av et eksempel av testbeskrivelsen. Og til slutt litt om gjennomføringen i EDL-portalen. Ja, det første vi har lagt med her er en del linker til viktig informasjon som det er viktig å sette seg inn i og bruke godt under aktørgodkjenningen. Det første punktet det er ELLUPs testmiljø for aktørgodkjenning. Dette testmiljøet kalles EXA-test 2. Og på denne siden så kommer vi til å publisere en daglig status hver dag innen klokken 9. Her så er det også oppgitt tidspunkt for planlagte nedetider for oppgradering av miljøet. Vi kommer også til å legge ut informasjon her dersom det rapporteres som feil i miljøet som påvirker enten den forberedende testen eller testcasene for aktørgodkjenningen. Så vi anbefaler at alle holder seg oppdatert på denne siden daglig for å få en oversikt over statusen på ELLUP-testen. Ja. Ingenting nå. Jo, nå er de her. Minner på at alle må skru av mikrofonene sine. Ja, det neste punktet det er forberedende test. Det er milepæl M8 som vi i utgangspunktet avsluttet i går. På denne linken her så finner dere da veiledningen for hvordan gjennomføre den testen. Alle aktører som ikke har gjennomført denne, må kjøre den før de starter aktørgodkjenning. Og det er veldig viktig å gjøre sånn at man vet at man har kontakt med ELLUP sitt testmiljø før man starter på aktørgodkjenningstestcasene. Så testbeskrivelsen og veiledningen finner dere da på denne siden. Og i tillegg til det så har vi publisert et webinar som ble holdt om dette her på ellup.no under gjennomførte webinarer. Det neste punktet det er en instruks for aktørgodkjenningen. Så her finner dere veldig nyttig informasjon og veiledning om hvordan dere gjennomfører aktørgodkjenningen i EDL-portalen. Så denne siden her er det veldig viktig å sette seg godt inn i, og bruk gjerne også mens dere tester. Ja, så brukerveiledning for ELLUP aktørportal. Her så finner dere brukerveiledninger som er tilpasset alle oppgavene som skal gjøres i de forberedende aktivitetene og i testcasene for aktørgodkjenning. I forhold til ELLUP aktørportal så har vi fått en del henvendelser på ulike brukerroller. Så hvis man kun har rollen superbruker, så har man kun rettigheter til å opprette brukere for sin organisasjon. Hvis man skal ha tilgang til en aktør, så må man opprette brukerroller på den aktøren man skal ha tilgang til. Det ligger også en veiledning ute på hvordan man gjør. Til slutt her så har vi inkludert hvor dere finner testdata og testbeskrivelser for aktørgodkjenning. Vi skal gå litt nærmere inn på disse to punktene nå. Testdata for nettselskap og regulert kraftleverandør det er basert på den kopien av produksjonsdata som ble tatt ut 4.4.
resterende roller de har fått fiktive data av, som generert av Elløb. Og disse ligger tilgjengelig på elløb.no i den linken fra forrige slide. Så de aktørene, men de aktørene som har tilgang på en kopi av produksjonsdata fra nettselskap kan også benytte dette. Selve testdataarkene de er lagt ut i en tabell på elløb.no merket med navnet på aktøren og tilhørende GLN. Så disse kan lastes ned rett fra testdatasiden. Ja. Når dere går inn på testcase-beskrivelsene til de ulike aktørene, så er det første dere vil se, det er en oversikt over alle testcasene tilhørende den rollen dere er inne på. Så her ser dere en oversikt for nettselskap. Vi har her markert alle testcasene som har kanselleringsfrister. Disse er markert med stjerne. Det betyr at det vil ta minimum 2 dager å gjennomføre hele testcaset. Så det kan være greit å vite når man begynner å teste. En annen ting er at alle testcasene der EDL-portalen simulerer prosesser frem i tid, de har første mulig oppstart, som betyr at kanselleringsfristen vil gå ut dagen etter prosessen er initiert i EDL-portalen. Jeg tenkte også vise et eksempel på en testbeskrivelse før vi går litt nærmere inn på hvordan testen gjennomføres i EDL-portalen. Så i dette eksempelet her, som er DDM-10101, her starter testcaset med en kort beskrivelse av hva som skal gjøres. Og i dette tilfellet så skal nettselskapet motta markedsmeldinger som er initiert fra kraftleverandør. Her ser man også at EDL-portalen simulerer kraftleverandør i dette testcaset og sender meldinger til nettselskapet. I faktaboksen om testcaset så finner dere en test-ID. Denne vil dere også se igjen i EDL-portalen. Her er det også inkludert hvilke BRS-er som inngår i testcaset. Og i dette så er det BRS-101 som er et leverandørskifte frem i tid. Og en BRS-103 som er en innflytting tilbake i tid. Forutsetningene det sier noe om hva slags tilstand målepunktet dere benytter skal være i. Og der vil det også stå spesifisert om EDL-portalen simulerer kraftleverandør. Videre så er det litt informasjon om tidsfristene for prosessene i testcaset. Og vi har også med relevant elløb-dokumentasjon. Så her kan dere blant annet finne avvisningsårsaker og prosessbeskrivelser. Til høyre så er det teststeg og forventet resultat. Og teststegene sier hva dere skal gjøre, og så vil dere se da hva som er forventet resultat i kolonnen til høyre. Her er det spesielt viktig å lese teststeg 0 nøye. Mange av testcasene feiler i EDL-portalen fordi det fylles ut feil informasjon i inputen til EDL-portalen. Så vi anbefaler veldig sterkt at dere bruker testcasene godt mens dere tester. Dersom det ikke er spesielt oppgitt at EDL-portalen skal sende meldinger til Elløb eller til en aktør, så skal stegene utføres fra eget system. Yes. Da skal Truls få lov til å si litt om gjennomføring i EDL-portalen. Ja. Gjennomføring i EDL-portalen. I forbindelse med aktørgodkjenningen har vi fått litt ny funksjonalitet i EDL-portalen, som Kim var inne på i stad, at den kan simulere aktører i løpet av testcasene. Avhengig av om dere tester for nett eller kraft, vil EDL-portalen derfor i noen tilfeller simulere den motsatte rollen og sende inn meldinger til Elløb.
Det gjør den da ved hjelp av input som dere selv legger inn i det dere starter testcaset, som dere ser på det nederste bildet til høyre her. Og da den bruker den infoen til å sende eller generere og sende inn meldingen, så er det veldig viktig at dere sørger for å ha riktig input i hvert felt, slik at meldingen ikke blir avvist i eLub. Da vil hele testcaset feile, og så må dere starte på nytt igjen. Som dere ser i det nederste bildet, så skal dere blant annet fylle inn kundeinfo med navn og fødselsnummer for privatkunder og navn og organisasjonsnummer for bedriftskunder. Her er det i praksis mulig å velge å fylle inn begge deler, men da vil meldingen feile, så pass på å fylle inn kun én av delene her. Etter at EDL-portalen har simulert en aktør og sendt inn en melding, følger det et steg der portalen sjekker at meldingen den sendte ikke blir avvist i eLub. Dette vil ta ca. 15 minutter, så her er det bare å være tålmodig. Jo lengre tid det tar, jo større sjanse er det egentlig for at testcase blir, eller at steget blir godkjent. Hvis meldingen skulle bli avvist, så er det stort sett på grunn av feil input i første steget. Og da er det typiske feil vi har sett hittil og i piloten vi hadde tidligere, at man legger inn for eksempel nåværende kunde på når EDL-portalen skal sende inn et kundebytte, eller omvendt hvis det er snakk om et leverandørbytte. Det kan også være feil fødselsdato i forhold til hva som er registrert i aktørportalen. Pass også på de tilfellene der det er kanselleringsfrister. I noen testcase er det sender EDL-portalen meldinger etter en kanselleringsfrist. Og hvis dere da trykker ferdig før fristen har gått ut, så vil EDL-portalen sende den meldingen umiddelbart, og da vil meldingen bli avvist. Og dere må starte på nytt igjen. Så pass på å vente og lese testcasene nøye. Vi får en del henvendelser inn til supporten vår fra aktører som lurer på når testcasene blir godkjent. Og det kjører vi har et verktøy som vi kjører ca. 2 ganger om dagen, gjerne litt oftere, men i hvert fall rundt klokka 12 og rundt klokka 15. Og dere vil sikkert oppleve at verifiseringsstegene våre i bunnen av testcasene blir godkjent før dere har fylt ut eller godkjent alle deres steg. Og det er fordi dere for eksempel har sendt inn et leverandørbytte og deretter ikke trykket godkjent på de neste stegene. Og vårt verktøy vil da godkjenne meldingen dere sendte inn i steg 1, for eksempel. Dersom testcase ikke er godkjent i løpet av 24 timer etter at dere godkjente deres siste aktørsteg, vil testen Nei, beklager. Dersom testcase ikke er godkjent innen 24 timer etter at deres siste aktørsteg er fullført, vil testen ikke bli godkjent, og da kan dere egentlig bare starte på nytt igjen ved å trykke på avbryt og start. Testcase vil ikke avbrytes automatisk av EDL-portalen, så dere må passe på å gjøre dette selv etter et døgn. Dersom testcase ikke skulle bli godkjent, vær nøye og sjekk at forutsetningene for testcase er oppfylt. Vi har sett en del tilfeller der det blir sendt feil VRS fra aktørens side,
At dere ikke har ventet på kanselleringsfrist, eller at dere har for eksempel et profilavregnet målpunkt der dere skulle ha brukt et timeavregnet målpunkt. Aktørgodkjenningen dekker de viktigste obligatoriske prosessene, og at aktørene er i stand til å gjennomføre disse. Men det er en del ting som vi ikke får dekket i løpet av godkjenningen. Så rådet fra oss er vel egentlig at dere tester alt dere måtte klare å tenke dere. Og også spesielt hvis dere har ulike systemkombinasjoner som gjør de samme prosessene. Avhengig av hvilken type målepunkt det er snakk om, for eksempel. Så test alt dere kan i alle systemene dere måtte benytte dere av. Ja. Oppsummert. Forbered dere godt. Det håper jeg dere har begynt med allerede. Sett dere inn i de dokumentene vi har lagt ut på lløb.no om rollemodeller, markedsprosessene og også eget KIS-system. Gå inn i delportalen og sjekk at dere har registrert riktige roller, meldinger og altså at dere har at dere er registrert som testressurs i delportalen, slik at dere får startet testcasene. Kom tidlig i gang allerede nå. Helst få litt oversikt og start og test, sånn at dere kan avdekke feil så fort som mulig, også på deres side. For det tar mye tid hvis man må begynne å rette i systemet eller lignende. Spør andre som har testet, og det gjelder jo spesielt de av dere som vet at dere har samme systemoppsett som andre aktører, så er det en stor sjanse for at dere har de samme utfordringene som de andre vil ha. Så snakk godt sammen. Og les testbeskrivelsene nøye. En stor del av det vi svarer på i løpet av en dag, det er ting som står i de dokumentene som Kim snakket om tidligere. Så sett dere inn i de før dere starter å sende inn meldinger i et testcase. Og igjen, aktørgodkjenningen dekker ikke alt, dessverre, så test alt dere kan.